Så prestasjonsmessig, gjennomføring på kampene, synes vi gjorde mange gode kamper. Jeg synes vi spilte veldig bra fotball og styrte masse, mange kamper. Poengmessig så kunne jeg selvsagt alltid tenkt flere poeng, men OK fornøyde med det. Så vårsesongen var god fra vår side, synes jeg. Nå tar de ferie på en 7. plass på tabellen. Og er du fornøyd med det hvis de ligger der når sesongen er slutt? Ja, målet er det at vi skal være i 3. divisjon til neste år også, og det er jo altså hovedmålet. Og om det er plasseringsmessig i henhold til det, har jeg ikke tenkt så mye på, bare vi holder oss. Det er det viktigste. Hvordan er troppen per dags dato med tanke på skader og slikt for morgendagens kamp mot Lysekloster? Ja, i morgen har vi litt utfordringer til i morgen. Vi har noen som er skadet, og vi har jo to spillere som er vekke fra vårsesongen. Nikolai Aas har gått i Elverum, og Tobias Klepp er resten i militæret. Så i morgen har vi litt utfordringer, det har vi. Men det viser seg de som kommer inn, og de har noe spilt tidligere, og jeg er trygg på at vi skal få et slagkraftig lag på banen, ja. Hva vet du om motstanderen i morgen? Ja, jeg har nå sett litt på videoer. Det er et bra lag. Det er noe litt eldre lag enn vårt, og litt mer rutine, mer fysikk kanskje. Så vi får nok en tøff utfordring i morgen. Men det er jo nettopp sånne lag det er ekstremt viktig for våre unge gutter å spille mot. For det gir gode referanser og god læring. Så det blir spennende å se. Vi må nok være helt oppe på nesten altså maksnivå for å ta poeng i morgen, tror jeg. Nå har de jo tidligere i sesongen også spilt lokaloppgjør mot Fjøra. Og er det noe ekstra kontra å møte andre lag? Nei, det er jo alltid sånn å spille mot Fjøra, spesielt i serien, en treningskamp. Det er ikke så nøye hvem som går seieren ut av den, men i seriekamp det blir jo alltid litt spesielt når du er to lag fra samme bygd. Du har jo alltid lyst til å gå fra kampen med det største smilet. Da. Men jeg håper jo at Fjøra også får en god høstsesong og klarer seg i 3. divisjon. For vi har to lagene bygd her, og det er klart det er mange spillere som får spille på en god arena som 3. divisjon er.